Jarle greier ikke å spille og snakke samtidig. Så det er på tide å presentere alle som har vært med I kveld. Jeg vil I dag begynne med gitarrist, arrangør, musikalsk ansvarlig, musikalsk forbilde, Jarle Storløkken. Sine splitter nye trommer Jomfrutur I dag De fine og røde Nesten like røde som Ja, det samme farge som gitarren til Arle Passer fint Den alltid stødige Erik Jøkling Kleiva Med ryggprolaps Derav barkrakk Elbassen ble litt for tung. Vår gode venn, Fredrik Jørgensen. I messingavdelingen, vi begynner med tromboner. Der sitter Bjørn Erik, Trond og Tarjei. På trompetere sitter Stig Espen, Petter Marius og Bjørn. I treblåsseksjon Svein, Rune Nico, Guy og Martin. Og den flotte strykekvartetten Lars Magnus and the Chicks. Aja, Lars Magnus, Guro og Ida. Og selvfølgelig på percussion, Thomas Vettergren. Og sist, men ikke minst, Kveldens vokalist, Stina Stenerud.